Sammen til å begynne med. Ja, Herre Jesus, takk for at du kom til oss og sonet våre synder på korset. Takk for din seier over døden, og takk for at du ved din oppstandelse og himmelfart har vist oss veien til himmelen. Nå ber vi deg, vil du holde oss fast i troen til du kommer igjen, og vi skal se deg ansikt til ansikt. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Ja, det er jo Kristi himmelfartsdag vi feirer i dag. Og man tror om ikke denne veldige begivenhet som skjedde denne dagen, da Jesus ble tatt opp til himmelen, har lett for å komme noe i skyggen av de andre store høytidene, sånn som jul, påske og pinse. Av en eller annen grunn så taler vi ikke like meget om Kristi himmelfart, og hva det innebærer for oss personlig. Vi nøyer oss helst kanskje ved å konstatere at nå er Jesus i himmelen ved Faderens høyre hånd, slik som vi sier i vår trosbekjennelse, går opp til himmelen, sitter ved Faderens høyre hånd. Og så reflekterer vi kanskje ikke noe særlig mer over det. Men forholdet er jo det at ingen av disse fire veldige og avgjørende begivenheter i Guds frelseshistorie, og som vi feirer jul, påske, Kristi himmelfartsdag og pinse, kan sies å være mer eller mindre viktig enn den andre. De kan ikke settes opp mot hverandre i betydning. Det blir jo galt. Derimot henger disse høytidene sammen og kan ikke skilles av. Og for så vidt er disse begivenheter like avgjørende for oss. Det gjelder også for Kristi himmelfart. For hans tilbakevending til himmelen og måten det skjedde på, forkynner oss noe avgjørende vedrørende vårt fremtidshåp som kristne. Vi vet jo ut fra den hellige skrift at Jesus mange ganger forutsa og talte om sin himmelfart. Og både Markus og Lukas forteller om dette i sine evangelier. Lukas forteller til og med detaljert om hva som skjedde i Apostlenes gjerninger kapittel 1. Apostelen Johannes, han forteller i sitt evangelium flere ganger at Jesus talte om sin himmelfart. Han sa, for eksempel, i min fars hus er det mange rom. Var det ikke så, da hadde jeg sagt dere det. For jeg går bort for å berede deres sted. Og når jeg har gått bort og har beredt deres sted, så kommer jeg igjen og vil ta dere til meg, for at også dere skal være der hvor jeg er. Og han sa, men nå går jeg bort til ham som har sendt meg, og ingen av dere spør hvor går du hen, men fordi jeg har talt dette til dere, så har sorg fylt deres hjerte. Men jeg sier dere sannheten, det er til gang for dere at jeg går bort, for går jeg ikke bort, da kommer ikke talsmannen til dere. Men går jeg bort, da skal jeg sende ham til dere. Men mest detaljert forteller Lukas om det som skjedde i tid og rom, og som ble opplevd av øyenvitner som var til stede. Der står det, og da Jesus hadde sagt dette, så for han opp mens de så på. Og en sky tok han bort fra deres øyne, og mens de stirret opp mot himmelen i det han for bort, se, da sto to menn hos dem i hvite klær, og de sa, dere galileiske menn, hvorfor står dere og ser opp mot himmelen?
denne Jesus som er opptatt fra dere til himmelen. Han skal komme igjen på samme måte som dere så han fare opp til himmelen. Apostlenes gjerninger, kapittel 1, vers 9-11. Ja, til alle tider har man forsøkt å bortforklare dette guddommelige under. Man har påstått at beretningen er laget av den fromme og religiøse fantasi. For mennesker på den tiden trodde jo at himmelen var der oppe, og dødsriket og fortapelsen der nede under jorden. Derfor er fortellingen et bilde, sier man, intet mer. Bortsett fra at slike tanker er rent oppspinn, strider det mot alt det Bibelen forteller, og som er vesentlig for vår kristne tro. For at Jesus tok legemlig opp til himmelen, det samsvarer helt og fullt med den konkrete virkelighet som vi møter ved hans oppstandelse, og om Jesu oppstandelses legeme i evangeliet. Det er øyenvitne beretninger. Det er sett, og det er trodd. Liksom Jesu Kristi soningsdød for våre synder og hans oppstandelse fra de døde, slik Jesus utvalgte vitner forteller om det, er avgjørende forankringsgrunn for vårt håp som kristne, som bekrefter og understreker hans himmelfart og hans gjenkomst på den ytterste dag, dette håp. For liksom Jesu himmelfart viser oss hans vei til himmelen, så viser den også vår vei til himmelen. For han sa, jeg kommer igjen, og jeg vil ta dere til meg, for at også dere skal være der jeg er. Det har Jesus sagt. Og hans gjenkomst, den skal visselig stadfeste dette, ved at han skal gjenreise oss av graven og ta oss med til Guds evige rike. Fordi Jesus er i vårt sted, og fordi at alt han har gjort for oss kommer oss til gode som hans medarvinger, som skriften sier. Derfor forkynner hans himmelfart og hans hjemkomst oss et levende håp. Det som skjer med ham, det skal skje med enhver av oss som setter vår lit til Guds frelse i ham. Hans himmelfart er vår himmelfart. Det første som vi skal legge merke til, og som Gud åpenbarer for oss, det er hvordan Jesu himmelfart skjer, og som Lukas forteller detaljert om. Det er det legeme som Jesus hadde ved sin oppstandelse, som han har der på fjellet, når han forlater disiplene og går til sin far i himmelen. Det sier oss med all tydelighet at liksom Guds sønn har ikledd seg kjøtt og blod og blitt menneske, slik du og jeg, så har han òg renset deg og meg fra all synd og helliget oss på himmelen når vi tror på hans kors. Og fordi Jesus har gjort dette for vår skyld, derfor kan han også opphøye det hele mennesket, deg og meg, med seg å være i himmelen som menneske, i vårt sted til vår time kommer. Av den grunn sier apostelen Paulus, lovet være Gud og vår Herre Jesu Kristi Far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen, i Kristus. Og han sier et annet sted, Gud har gjort oss levende med Kristus, og oppvakt oss med ham, og
satt oss med ham i himmelen i Kristus Jesus. Derfor tror og bekjenner vi i dag at Jesus er i himmelen med sitt oppstandelseslegeme, som sann Gud og som sant menneske. Det er underfullt. Og han er det i ditt og mitt sted som garanti for vår himmelfart sammen med ham. Denne veldige og guddommelige sannhet er det Jesu Kristi himmelfart meddeler oss. Om Jesu Kristi oppstandelseslegeme, og derfor også om vårt oppstandelseslegeme, og din og min himmelfart sammen med ham. For apostel Paulus sier det helt klart, han skal forvandle vår fornedrelseslegeme, så det blir likt med hans herlighetslegeme, etter den kraft hvor med han kan underlegge seg alle ting. Når Jesus farer opp til himmelen, slik han gjør, så konkret og så virkelighetsnær, så er det altså for å åpenbare for oss at akkurat så konkret og virkelighetsnær skal vår himmelfart være. En gang skal den bli. Og akkurat så konkret og virkelighetsnær skal Guds himmel være. For han har sonet alle våre synder på korset og frelst oss med ånd, sjel og legeme, slik han en gang skapte oss i sitt bilde. Har vi tillit til Gud og Jesu Kristi frelsesgjerning, så skal dette skje med oss. Det er evangeliet som den hellige skrift forkynner oss. Det har Gud allerede varslet, faktisk fra gammel tid, om vi bare er oppmerksom på det, ved forbilder som han har gitt på dette. Vi husker den troende Enoch. Han ble i levende livet rykket bort til Gud, fortelles det i 1. Mosebok 5. kapittel. Og det samme skjedde med Guds trofaste profet Elias, som i en storm ble tatt levende opp til himmelen, som det fortelles om i 2. Kongebok kapittel 2. Og profet Esaias sier, fromme menn rykkes bort. Alt dette skjer altså på forhånd som en guddommelig foregripelse av at Jesus frelseren skulle komme og bane vei til himmelen for sine troende. Denne sannhet, den hører med til vårt levende håp, som apostelen Peter taler om. Dette levende håp er Jesus som sann Gud og sant menneske ved Faderens høyre hånd. En himmelfart uten det hele mennesket, det er ikke noe levende håp ifølge Guds ord. Men det at vi vet at Jesus har renset og skal rense og hellige våre dødelige legeme, og slik forvandle oss på himmelen, det er et levende håp. Så sant Jesus er ved Faderens høyre hånd i dag. Og det skal vi som kristne holde klippet fast på, for derved viser vi tillit til Jesus og hans gjerning for oss. Han er gått foran, og vi kommer etter. Men Jesu himmelfart sier også enda mer til velsignelse for deg og meg. For hans himmelfart åpenbarer også for oss at han går til Faderen for å gjøre en gjerning for oss i himmelen, inntil han kommer hjem på himmelens skyer. Denne gjerning beskriver Jesus selv for oss. Han sier,
Men jeg går bort, sier han. Når jeg går bort, så skal jeg sende talsmannen til dere. Ennå har jeg mye å si dere, men dere kan ikke bære det nå. Men når han kommer, sannhetens ånd, da skal han veilede dere til den fulle sannheten. For han skal ikke ta det ut av seg selv, men si det han hører, og kunngjøre det som skal komme. Han skal forherlige meg, for han skal ta av mitt og gi til dere. I en sum så sier Jesus her at det til Guds frelse hører med at Guds gode ånd må komme til oss og arbeide med oss på grunnlag av det Jesus har gjort for oss i sin frelsesgjerning. Ikke noe menneske, ingen av oss, kan av oss selv forstå, motta eller tro det Gud åpenbarer om Jesu Kristi soningsdød for våre synder og hans legemlige oppstandelse og himmelfart til vår frelse. Heller ikke kan vi av oss selv motta eller tro at det Jesus har gjort fører til en legemlig oppstandelse og liv og evig liv for oss. Derfor er ikke Jesu frelsesverk blitt oss personlig til det før Jesus har sendt oss sin ånd til å kalle og opplyse oss og gi oss tro og tillit til dette glade budskap, som ingen menneskelig forstand kan gripe av seg selv eller gjennomskue. Og måten som Guds ånd gjør dette på, beskriver Jesus slik. Han skal forherlige meg, sier han, for han skal ta av det som er mitt og forkynne for dere. Han skal ta av det som er Jesus eier av og gi det til oss. Guds ånd bruker altså det Jesus er og har gjort og utlegger og forklarer det for vårt hjerte. Og det gjør han ved det ord han har gitt oss i den hellige skrift og i forkynnelsen, og som hans utvalgte vitner har skrevet. På den måten gir han oss troen i gave på underfull måte. Når vi derfor hører Guds ord og fester lit til det som Bibelen beretter om Jesus soningsdød for våre synder og om hans oppstandelse og himmelfart, og om hjertet tror at Jesus gjorde dette til vår frelse, ja, da vet vi at det er Guds ånds, at det er av Guds ånd, og at Jesus sannelig har holdt sitt løfte om å sende talsmannen til oss. Jesus sa, men talsmannen, den hellige ånd, som Faderen skal sende i mitt navn, han skal lære dere alt og minne dere om alt det jeg har sagt dere. Til den gjerning som Jesus gjør for oss ved sin himmelfart, hører også det han sier, at han skal gjøre i stand et sted for deg og meg. La ikke hjertet bli grepet av angst, tro på Gud og tro på meg. For i min fars hus er det mange rom, og var det ikke slik, så hadde jeg sagt dere det. For jeg går for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg går bort og har gjort i stand for dere, da vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, så dere skal være der jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Da apostelen Thomas fremdeles var i villrede og uviss, enda han hadde vært sammen med Jesus så lenge, og hørte han tale om disse tingene, og sier til Jesus at ikke vet deg, så konkretiserer Jesus sannheten for Thomas enda sterkere og sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten til meg. Det Jesus sier her er, for å komme til Gud Fader, må enhver av oss være uten synd. Døden må ikke være med,
og vårt hele menneske må være rent og helliget Gud. Bare Jesus gjør dette mulig for oss. Bare han har makt til det. Derfor kommer ingen til Faderen uten med ham, som han sier. Men i sin egen person, med legeme og med sjel, som sann Gud og sann menneske, har han gjort alt som må gjøres for å berede deg til himmelen og et sted i himmelen for deg og meg. Bare han er derfor veien, sannhet og livet. Ja, det Jesus her sier, det om seg selv, det har alle tider vært det største anstøt. Det var på Jesu tid, og det er i vår tid. For mennesket er håndmodig og selvgod. Det forstår ikke sin egen situasjon. Derfor mener man at det er mange veier til Gud. Egentlig har alle mennesker en slags vei til Gud, sier man. Det er inn i dag. Det vitner det religiøse mangfold i de store religioner om, sier man. Og det er særlig akkurat i vår tid, hvor vi lever i et pluralistisk religiøst samfunn, og det gjelder på en måte å forene alt og vise at egentlig er det ikke bare en vei i den kristne tro, men også i de fremmede religioner som til syvende og sist møtes i himmelen. Denne forvillede tankegang er særlig aktuell og kraftfull i våre dager, vet vi. Men Jesus, han taler annerledes om dette spørsmålet. Radikalt annerledes. Hans person alene er veien til Gud, sier han. Ingen kommer til Faderen uten ved ham. Den som går utenom ham er som en tyv og en røver, sier han et sted. Og det er det dype alvor. Så skarp er motsetningen mellom Jesus som veien og menneskets egne veier, at apostelen Johannes kan sitere Jesus på at det er som mørke i motsetning til lys, som sannhet i motsetning til løgn, som liv i motsetning til død. Det er ingen mellomting. Alvoret har han sammenfattet i det vi kaller den lille Bibelen. Så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Med samme ordlag som Bibelen beretter om Jesu himmelfart, beretter den også om Jesu gjenkomst, forteller slik Lukas forteller det. Englene sa jo til disiplene, denne Jesus som er tatt opp fra dere til himmelen, han skal komme igjen på samme måte som dere har sett ham fare opp til himmelen. Dette uttrykket på samme måte skal vi legge merke til, for det stemmer helt overens med det Jesus selv har sagt om sin gjenkomst. Og det understreker det Bibelen forbinder med et levende håp. Liksom Jesus for opp til himmelen med sitt oppstandelseslegeme, følbar og synlig for sine disiplers øyne, slik skal hans gjenkomst bli. Forskjellen er bare den at da skal alle mennesker se ham komme. Det er det underfulle, for det er Gud som kommer. Hvert menneske på jorden skal se når Jesus kommer. Det skal ikke være tvil. Ingen skal være i tvil. Heller ikke de døde skal være i tvil. Også denne sannhet har til alle tider vært anfektet og fornektet. Kloke hoder vil i sin falske religiøsitet ikke godta at Gud er så konkret og virkelighetsnær som Bibelen forteller.
Derfor vil denne form for religiøsitet gjerne omtolke ordene om Jesu gjenkomst og åndeliggjøre dem på en falskelig måte. Ordene i Bibelen og Jesu gjenkomst, det er billedtale, sier man. Dersom det er tale om gjenkomst, så må jo den forstås åndelig, sier man. Slik at gjenkomst nærmest blir at impulsene fra Jesu liv og lære blir på en måte nedfelt i menneskesinnet. Så mennesket blir mer nestekjærlig, og vi får en bedre verden. Det er Jesu gjenkomst. Slik sier det verdslige mennesket om dette. Og så blir det slik som Jesus har sagt. Før han kommer, så skal mange la seg villede av falske lærere og Messias skikkelser, sier han. Men når Jesus kommer, slik som Guds ord har åpenbart for oss, da skal sannheten bli som lyset, sier skriften. Som lynet glimter fra øst til vest, for tegnene for Jesu komme, det skal være utvetydige og klare, og han selv skal være synlig og erkjennbar for alle, som han sier, for som lynet begynner i øst, og lyser like til vest, slik skal det være når menneskesønnen kommer. Da skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen, og alle folk på jorden, skal bryte ut i klagerop, og de skal se menneskesønnen komme på himmelens skyer med stor makt og ærlighet. Om denne veldige guddommelige begivenhet har også Guds profeter talt i gammel tid. Hos profeten Daniel kan vi lese: se ved himmelens skyer kom en som var lik en menneskesønn. Han nærmet seg den gamle av dagen og ble ført frem for ham, og han fikk herredømme, ære og rike. Folk og stammer med ulike språk, alle folkeslag, skal tjene ham. Hans velde er et evig velde. Det skal ikke forgå. Hans rike går aldri til grunne. Så langt profeten Daniel. Når Jesus kommer igjen, er det den personlige og oppstandne Jesus Kristus som kommer i det legeme og i den skikkelse som disiplene erfarte da de var sammen med ham etter hans oppstandelse, og som Jesus hadde da han forlot dem og for opp til himmelen. Om det sier apostelen Johannes: det som vi har sett med våre øyne, det som vi skuet og våre hender tok og følte på, det forkynner vi dere. Slik Jesus får bort, slik skal han komme igjen. På samme måte, sa engelen. Det er det Jobb profeten skriver om, han sier: men jeg vet at min gjenløser lever, og som den siste skal han stå frem på støvet. Og når det ikke er noe igjen av min hud, og mitt kjøtt er tæret bort, da skal jeg skue Gud. Jeg skal se ham med egne øyne, jeg selv, ikke noen fremmed, sier han. Og jeg fortæres av lengsel etter dette. Denne guddommelige sannhet, den er velsignet og vel over vår forstand. Den er samtidig så menneskelig herlig, konkret og livskraft. Når Jesus kommer, da skal vi se ham med våre egne øyne. Det blir altså ikke fortalt oss at han er kommet. Vi skal selv se og gjenkjenne ham på grunnlag av det Gud har åpenbart for oss i den hellige skrift, og på grunnlag av det Guds gode ånd
har forklart for vårt hjerte. Vi skal gjenkjenne ham i glede og jubel. Enten vi nå lever når han kommer, eller vi er døde og reises opp fra graven ved Guds veldige makt. Derfor skal dere juble av glede, sier apostelen Peter. Selv om dere nå en kort tid må ha meget vondt i all slags prøvelser. Troen, som er mye mer verdt, må også prøves, så den kan bli til pris og herlighet og ære for dere når Jesus åpenbarer seg. Han elsker dere, enda dere ikke har sett ham. Han tror dere på, enda dere ikke nå ser ham. Og dere jubler og er fylt av en glede så herlig at den ikke kan rommes i ord. For dere når troens mål, frelse for sjelen, 1. Peter. Og for de døde gjelder det profeten Jesajas sier. De døde skal bli levende. De døde legemer som tilhører meg, de døde legemer som tilhører meg, de skal stå opp. Våkn opp og rop av fryd, dere som bor i støvet, sier profeten Jesajas. Alt dette vet vi nå om, fordi Jesus er faret opp til himmelen, og nå sitter ved Faderens høyre hånd. Han er garantien på alt som skjer når han kommer tilbake. Og det blir en dag som vanskelig kan beskrives med ord. Det var jo som Paulus-Daniel rykket inn i himmelen og så ting som det ikke var tillatt å tale og formulere i ord. Slik blir det når Jesus kommer tilbake. Den største grunn som synden og djevelen hersker over oss med, den blir plutselig brutt. Hele vår livsvirkelighet som er preget av vår syndenatur og forgjengelighetens og dødens krefter i legeme og sjel, ånd og legeme, blir nå totalt forvandlet og ny. Han blir hørt og sett inni i oss med vårt åndelige øye, med Guds gode ånd. Han skal plutselig stå foran oss. Hvem kan fatte dette veldige budskap? Så konkret og virkelighetsnær, så menneskevennlig, skal Jesu gjenkomst bli, at vi skal føle det inn til siste del av oss, med hver nerve i kroppen, med hver åndelig sans. Like virkelig skal det bli for oss som da han forlot sine disipler og en sky tok han bort fra deres øyne. Den gangen på Kristi himmelfartsdag. Ingenting i oss skal være uberørt når han kommer. For han som kommer i himmelens skyer og med ett står foran oss, det er Jesus, sann Gud og sant menneske. Vår frelser fra synden, fra døden og djevelen og den evige fortapelsesmørke. Da skal vi oppleve, sanse og erfare hva det vil si å være menneske etter Guds evige tanke på råd, da han skapte oss i sitt bilde. Gud skal forvandle oss så vi får erfare det og bli det, slik som han skapte oss opprinnelig. Det er himmelen og Guds evige rike. Og alt dette skal bli slik fordi Jesus, Guds egen sønn, har fornedret seg selv for vår skyld og båret vår syndebyrde på seg. Fordi han gjorde det, har han frelst oss til sin himmel med ånd, sjel og legeme. Når Jesus kommer igjen, det vet ingen av oss. Bare Gud selv vet det.
Men at denne dagen nær, det vet vi, for det har Jesus selv sagt. Derfor ventet allerede apostelen Paulus på at Jesus skulle komme igjen. Og vi skal også vente, liksom Kristus, kristne i alle tider har ventet på ham og bedt om at han må komme snart. Men han kommer i den time da ingen av oss venter. Ingen kan beregne det. Men plutselig er han der. Kanskje en dag da tankene våre er opptatt med helt andre ting. Kanskje en sen nattetime. Eller kanskje tidlig en morgen ved soloppgang. Da skal alle våre lengsler og alt vårt håp i Jesus Kristus bli oppfylt. Da skal vi sannelig få erfare hvem han er og hva han har gjort for oss. Da skal alle de løftene han ga før han tok opp til himmelen, da skal de oppfylles. Det blir en festdag som vi aldri drømte om var mulig akkurat slik. Våre tanker om det, de vil blekne i det guddommelige lys. Ikke engang i vår mest opphøyede tanke kan vi komme denne dagen på nært hold. Så stort er det. Når dagen plutselig er det, da skal vi erfare Guds herlighet i hele dens fylde. Det skal bli som profeten David sa i Salme 17. Men jeg skal i rettferd få se ditt ansikt. Når jeg våkner, skal jeg mettes ved synet av din skikkelse, sier han. Av den grunn skal vi som kristne be, slik de første kristne var, og som er tradisjon blant oss som kristne. Vi skal si, kom Herre Jesus, kom snart. Amen. Hellige Gud, hellig oss i sannheten, da ditt ord er sannhet. Amen.